Skru opp den bassen, for nå blir det ras. Vi vil jo være som Fredrik Allard. Norske tunneler, minutt for minutt. Det var her vi startet, ordet flammene på gata. Ja, vi kjører egen stil, tar kollektiv og ikke bil. Takk, tanker på miljøet, hopp, CO2 og søle. Anger med min klikk, og pengene de deler slikt. Folk får mene hva de vil. Folk blir usikre når det er noen som er litt annerledes, for det er typisk Oslo-folk det der.